Hennebarn som ble belastet med et mørkeblått fugleskremsel. Selv påført fengsel sto det. Sennepekosseng! Store ører den dagen pappa gråt. Viskelære funker ikke. To dance for me, the boat in the skies. Onde firkanter og sirkler på det grønne teppet. Trykker help, så kan jo barnevernet ha krølt opp en isfjell. Hvorfor du, når faren din skjønner? Redd på første fest, men andre fest var dråpen i sekken. Da våger man å levere ord til de pungløse tobeinte. Snakk, snakk til deg. To fedre igjen, en snill og en slem. Angstanfall, så overdriver ingen. Rekk, rekk, rekk. Kjenner Per stumme. Du er så stille, du er så stille. Tror du fritt kan slippe tåret selv om du er en minutgave, eller? Skjer opp drittunge. Gjemte meg kjelleren da det kom fremme. Jeg er ingen gresskar. Kjip klikk, kjip klikk. Jeg bærer et hånd med murstein. Se på fullt fengsel.